tenker vi tilbake om et døgn der vi ser cirka samme tid, samme vinkel der nå. 24 timer forskjell. Vi må heve høyden litt, fordi at på 9 så tar han ned i, altså selve dette her, tar ned i og ødelegger litt. Det er ikke flatt nok. Vi kan vise det som skjer hvis jeg kjører den helt i bånd. Nå er det her. Hvis det er litt ujevnt da, så skraper denne ned i. Den lager noen sånne her, så du ser at den ødelegger litt. Hvis der det ikke er, der om han til klippet fint, blir det jo sånn. Som jeg tenker er ganske bra. Kanskje jeg er rundt 11 nå. Prøver det. Det gikk ikke. Og den raken her, den... Når jeg klippte ned på Emilio, så justerer jeg den for å få finere striper. Den er for lavt, og nå stopper den bare helt. Den må opp. Der. Se her, den er lavt nede der, ser du det? Kontra der. Så jeg må ta likt. Sånn. Pass før regnet kommer. Klippte ganske masse faktisk. Ser ikke fint ut da. Rent opp fint. Jeg blander ut 400 gram ferrogent i vatten, ja. Og det har stått i et par dager. Så var planen å ta det på hele fileten, altså alt her pluss på Wembley. Når jeg begynte å spraye, så... Når jeg hadde sprayet den her, delen av lille grin, så var det halvtomt. Eller halvfullt. Så jeg brukte halvparten her, så det vil si 200 gram. Liten overdosering, og da måtte jeg bare bruke resten ned på Wembley. Men til grønnere gras er det mer klarere av vinteren. Og dette kan egentlig bli en interessant oppskrift. Problemet er ofte når du senker klippbøyden, så mister du veldig mye farge. Men det jeg gjorde her nå var at jeg senket den ned på 9 mm. Veldig masse farge forsvant. Og til på jern. Fargen er tilbake igjen. Sånn. Dette er da 24 timer siden jeg sprayer. Men det er veldig god vekst her, husk på det. Nå har det regnet vanvittig i dag. Stor dam ned på her. Kjenner at det er veldig vått. Vi skal få se forskjellen nå. Hvor vått det er her, kontra hvor vått det er ned på Wembley. Sampling kontra her. Det har regnet sånn som det her nå hele dag. For hvis jeg går... Her er det jo... Ser dere det? Dette er jo relativt vanlig. Og her er det ganske god drenering også. Vi kan ta og se ned på Wembley, i sand, forskjellen. Ok. Det er helt tørt. Ok. Vi ses.